Ja. Morgon verset eller dagsens vers og avtukan av dagsens alexandriska sparle. Åpenberingen 22:19. Vi takker ensku King James sjående fyrst. Hun hotnastøyneren. Hun den fullkomne sannløgjen. And if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book. Hatta avværingen til de som tekka bursdur fra årene av bøkene, fra åren bøkarinnar, fra åren av bøkene av hesson profetiet. Og hette sørsta bøk i Bibelen, og ta i god setter hesa avværingene sørste i Bibelen, hon øysne fremst, i 5. Mosebok 4, og i åretøkene, midt i Bibelen, og her sørste i Bibelen, luknande avværing. Du måste ikke lette træt, ikke takka fra, skal det være akkurat som det Her får vi så en avværing om til at tekenekkar borster fra årene av bøkene av hesson profetiet. Så skal God teka borster hans herra parst ut ur luftens bøk. Jeg gjør det et innslag og gjør her i tjekk rundt om utratterhøtlene, eller her utratterøtje. Jeg citerer det som teka borster hans herra navn ur luftens bøk, men her stemter hans herra parst ur luftens bøk. Så åpenbart hever vi okkara navn ur luftens bøk, men vi tog òsne ein parst, okkara arvur. Tog at det som stender vi til his part out of the book of life, and out of the holy city, and from the things which are written in this book. Til seg hans herra parst ur luftens bøk, erst oppskrivet av luftens bøk, så stender tutt navn her og tutt arvur. Teker du borster fra årene, og i Guds bøk, så teker God tutt arv, tutt parst. Det må da merkja. Her stender ikke navn, jeg siterer det feil og kjær, det må du mykje orsaka med. Det var ikke vi vilja. Så var det ikke. Men han sier han vil teka borster tutt parst, og fra hinn heilige stegi, og fra tingene som skriva i Øysebøk, det vil si at det gav tingene, arveren, tutt parst og verur annakor fjernavur etla minkavur Og jeg har vi hørt det. Det var en koreanskur pastorer som hei vært en av pinsapastoren og bæt hos pengar. Han hei røyka seg opp, han hei gjørst det retta, men han fikk hjertaslet eller et eller annet, og han får bare bo til hospitalet, og han sildi av og var vekk. Tar rundt av bjergen og finner så lov i han atter. Han vært deir, jeg vet ikke hva det var, 20 minutter eller et eller annet, og han får limmals. Og akkurat som at de som får til himmels, de kunne være vekk 20 minutter her, men oppleve en rikve her, hvor de får opp i evenløygan. De kunne godt være her, og de kunne ha opplevd det som de var her en måned, de bare være vekk fra hjørnet i 20 minutter. Men han sier så til at han kom atter, vi som menighet, at han er vært på himmelen, og han snakker av Jesus, og Jesus visste om hans arv. Og en løytel liu løylighet. Det var bare sprossar, det var slett ikke smuja en gang. Det var hans arv i himmelen. Han var kommet inn, men han har mist allan sin arv. Så han har finnet sånne lønna hjørne. Så han har kappat i høyla av hødde. Han er livet for seg sjálvan, ikke for Guds rydje. Og han har egentlig ikke født eller givet fylgjen at eta så som han åtte. Alt dette svassi her hadde fra Satan, dette prosperity tvattlig her, hadde en satanslig. Bokstavlig. Og da jeg sier satans, da skal du ikke halde det til bandest. Heller ikke da jeg sier helvetes, du skal du forstande det bokstavlig. Hegg.
Så vi stendur altså teka bort hans lot ut ur Lufsens bok. Stene, ta i Lufsens bok nevnt til dømes og Jesus døvun, Filippebrevn 4:3, Åpenberingen 3:5, 13:8, 16:8, 20:12, 20:15 og 21:26. 2, 4, 6, 6. Hese 6 støyene her stendur det om at hava sitt navn i Lufsens bok, men hese aller sørste fer stendur det tøyn parst ur Lufsens bok. Det vil si at tøyt navn stendur her, og saman vi tøyn parst, tøyn pastor, tøyn arvur lukka som, det som tu øyer. Det vil si at de som til dømes føreska bibelfellet, til dømes her i Trøndheim, som har givet et satanisk lort av en ærar veri ut, som det kallar Nudje Sottmalen. Kanskje hans navn stendur, allerhelst, stendur, ikke utsletta. Hans sal veri frelst. Finns det hans navn her? Ja. Hva er hans arvor? Hans skuren her ivre. Hans skuren her ivre. Hans rusta i gamle halv nyrdotten skuren her ivre. Sier bara så. Det er ikke mye å svære på, men til rockne er vi. For jeg sier det så. Men da var best å være pura ærligur. Låt oss så lesa Luther, vi er som versen her. Und so jemand, da wontut von den Worten des Buchs dieser Weissagung, so wird Gott abtun, temescher avteka, sein Teil, hansara part, vom Buch des Lebens. Så vil Gud teka bort hansara part ur Lufsens bok, akkurat lukas med King James. Gamla danska. Og dersom noen tager något bort fra denne profetis bogs ord, da skal Gud borttage hans del av livsens bog. Gammalt dansk, livsens. Gvulbrandur, jeg hukte han opp, jeg slærte han opp på kjørskvalget. Og enkver tekur þar nokkuð í frá út af orðum orðum bókarinnar þessarar spásögu, þá mun Guð afmá hans deild af livsbókinni og af hin heilugu borg og af því sem í þessari bók skrifað er. Gamalt ústlengst. Men her stendur det samme, så skal Gud avmåa, til å si, borsturteka, hansara døld, hansara parst, av livsbøkene. Akkurat det samme, livsens bøk. Hva sier så alexandriske perversjonen her? Henda perversjonen her, hon sier, og tekur nekka borstur av åren og Jesu profetabok, skal Gud teka lot hansara borstur fra tredje livsins. Det er ikke det som tekstus receptus sier. Tar seg tredje livsins. Til utløytan. Og Dahl sier så det samme, og Trøndheim sier så det samme. Ja, men tar det grunderlig et annet. Akkurat grunderlig sier fra Lufsens bok, parsten og Lufsens bok. Så det føreska King James. Og om nekra mever skal teka borstur fra åren av bøkene av hesson profetier, Gud skal teka borstur hansara parst, ut ur Lufsens bok, og ut ur den heilige stegi, og fra tingunnen som skriva i hese bok. Gud skal teka borstur hansara parst.
Du er ikke lot ut i. Det stender ikke hans navn, kanskje kommer du så domt inn, men du vil ta minste i Guds rydje, og i himmelen, hvis du overhøver kommer inn. Det er altså den fotle sannløgjen om at her, gjør så vel. Og i innslagene så brukte jeg sterske ord. Ta i tå seg om hetta. Og til det ord som jeg vanligvis ikke bruker. Du finner ikke med i dagligere samrøv vi tå seg om okkurt og sier at det er et fænans lorst. Aldri. Du kan spyrre 20 folk som har kjent meg i 48 år. Det vil ikke si at det er en som tå seg så løs. Vanligvis vil de aldri brukt slukt. Det er ikke som er verst å si at det er om. Men en bibel som kallar seg, som sier seg være Nya testamentet, og ranger og tvistar og spytler og koppa Guds ord i hadde, og i hverjun setninge. Det kallar jeg et fænans lorst. Og så vil du sagt, det er ikke bedre sagt satans eller djevelsins. Nei, det er for fitt. Det er helt her ute, sier du. Jeg husker om det ikke akkurat en tur i hunden. Han sier grula løyte, selv han lever fra, så han bare hikker, han bruker egene. Men han vil slippe inn i en hava til her bor en annan hundur. Og han gjør det og så ljau etter meg. Og du vet, kan jeg slippe inn her? Nu, altså, han gjør det mer enn vanligt, da. Og så husker jeg han vet, han reserverer hatt det her til hatta. Nå er det akkur særligt. Det er just så løst som her. Jeg reserverer helvetes lorst til det som er et helvetes lorst. Det skulle alt førja vita, sjur heldur hetta vera et helvetes lorst. Og det alla førja vita det er så døyligt. Det skulle de vita. Matteus 13 og Jesu helvetes lorsten. Lære tykkun hva det hever at tøya som Gud sier i skriftene. Til skulle ikke gjøre meg offergaver, men hjelpa ta med veiko. Det er ikke det som tentur. Jeg vil ikke ha slateroffer, men miskun. Miskun. Det er ikke det samme som hjelpa ta med veiko. Men det er det som han mener vi. Det er ikke det som han sier. Helst han sier det som han mener vi. Og kan ungdommer ikke skilja året miskunn? Men så har vi det gjørst til å møvle til dem at jeg lærer neka til halda kunnløyka fra dem. Jeg vil hava miskunn og ikke slateroffer, sier Guds ord. Er ikke kommet av samføra teg og langt gjera Guds vilja, men teg som ikke gjera Guds vilja. At det ljaua så fromt og ljaua så godt, at humanistisk. Hatta er det som Kain offra i gode. Av grøye gjerrarinnar, av hans egne, det var verst av hans egne hånden, det som han er pløtt, og det stinka i Guds nøs, god vreka i det. Abel tog et lydalest lamp og slatra i det, og det var en gaur enge Guds nøs, til det minner god av Jesu blod. Det var profetisk om Jesu blod som for å være offra Golgata krosset. Det som lydde av det, det som vende om fra sin egne rattvise, og lydde av det, de får et nytt hjärsta, de vil være brøtt, og de er de som kommer å gjøre Guds vilja. Guds vilje stendt slett ikke i versen. Det som er standa til det er ikke kommet å kalla henne rattvise,
Men syndarar til omvendingar. Syndarar til for negativt. Til omvendingar. Det tåler vi slett ikke. Så vi brøyter bare alt og sier det være lykka. Det det ikke. Og så Matteus. Nei, feirvar. Høyr hvordan feirvar lever i hessen lorsten og ned. Papi i himle. Lat öll skilja at du er god. Da byrjar feirvar. Komme konga feirvar. Som er til himle. Komme kongadømmet ut. Lat rujtje tutt vera verløytje, og lat alt vera som du vilt. Nei, halga veri navntutt, sjåan til det. Halga veri navntutt, det sier der, let öll skilja at du er god. Det ikke det samme oppa nekra mata, det ikke engang nær. Det ikke engang nær. Kom kongadømmet ut, let rujtje tutt vera veriløytje. Vere gjør du vilje tun av gjør som han er i himne. Let alt være som du vil. Her gjør som det langt er i himmelen. Gjev okkun te okkun tørvar i det. Gjev okkun henda det okkara dagliga brei. Te uiroknar brei fra himle. Man kan ikke bare brøyta det her. Du sløyver brøyta det her. Fyri gjev okkun alt vidt av gjør skoft. Fyri gjev okkun skulder okkara. Lukas sier synder, men Matteus sier skulder. Our debts. Så som vi hava fyrirgiv i øren, nei. Så som vi fyrirgiv av skuldnaren okkara, ikkje hava fyrirgiv. Slepp okkun undan frostingun. Loi okkun ikkje inn i frosting. Bjarg okkun fra tu som øntir, men bjarg okkun fra ytlum. Du er god, du er valgte, og vi vil alltid ha lovat her. Til tøyte kongadømme om åtteren og dörden om æver. Hatt årene. Tid brøyta årene, og i est og vest, alle stedene. Brøyta kross til deia, og deia til kross, og alt møveligt. Og det er sånn at det løyder på. Jeg så ikke av almindelig løyde på tikkun, og det var ikke god i røysene. Halt av almindelig løyde. Og det var minst tikkara lot i livsinsbøk. Som ombå tikkara arv, tog jeg framhald i fra vi får atter til oppberingen av 22. Og om nekkar med skal tekka bostur fra årene av bøkene som profetiet, God skal tekka bostur hans er parst ut ur livsins bøk, til seg til vi arva gjerra, og ur den høyla stegi, og hans er arva gjerra, og fra tingene som er skriva i hese bøk.